Hjertelig velkommen til Nasjonalbiblioteket og Kartsenteret. Jeg heter Ida Berntsen, og jeg er leder her for kulturformidlingen og står sammen med historiker, kollega og leder for Kartsenteret, Erling Sandmo. Og vi sender live på Facebook i kveld. Det gjør vi. Ja. Jeg kan bare dele dette her på Facebook-profilen min, hvis jeg har skjønt at det er riktig. Så gjør jeg det. Og her kan folk sende spørsmål også i løpet av sendingen, ja. Hvis de har det. Kanskje kan vi svare. Skal vi gå inn? Det gjør vi. Ja. Du, Erling, hva er Kartsenteret? Kartsenteret er da Nasjonalbibliotekets nye skattkammer for historiske kart. Og det inneholder en tidligere privat amerikansk samling, nå vår samling, av historiske kart over Norden og Norge. Og den største og fineste i verden, vil jeg si, med kart fra slutten av 1400-tallet og fremover. Hvor mange kart har vi her? Her har vi omtrent 2000, og så er 100 stilt ut. De fleste fra samlingen, men noen av det hadde vi fra før. Og dette er åpent for publikum? Dette er bare å komme og se på. Ja. Og nå er det en utstilling her. Hva er de store linjene i denne utstillingen? De store linjene er da en fortelling om den moderne karttegningens oppkomst, og så da Norden og Norge anvendt som case, et eksempel på hvordan man tegnet kart fra renessansen og fremover. Mm. Skal vi starte å ta et lite nærbilde av Norge? Kan vi ikke det? Kan vi ikke begynne med det eldste trykte norgeskartet? I da, den betydningen at dette er det minste kartet vi stiller ut, sånn. Lite og fint, og det er Barent Langenes, Norvegia, fra 1602. Og det er det første trykte kartet som sier dette er Norge. Dette er en isolerbar enhet. Dette er bare Norge, og det er verdt sitt eget kart. Hvordan kom det i stand? Hvem var det som bestilte det laget? Ja, dette er en lang historie, men det lille formatet viser da at det er fra et lommeatlas. Sånn, så det har på et tidspunkt vært folk som har gått med dette i lommen i en liten innbundet bok, og så har man kunnet slå opp på kart av enkeltlander og snakke sammen om hvordan det var på fremmede steder. Ja. Og det er et nederlandsk utgitt kart som veldig mange av kartene i denne samlingen er. Men skal vi gå over og starte ved begynnelsen? La oss starte med begynnelsen. Hva ser vi her? Her ser vi renessansen. Det øverste kartet her er et sånt helt klassisk renessansekart som bygger på gjenoppdagelsen av den greske antikke geografien, som kunne alt det vi egentlig trenger for å orientere oss også i dag. Det er en verden som er tegnet med et system av lengde- og breddegrader, altså et rutenett som gjør det mulig å plassere alle steder i verden helt nøyaktig ved hjelp av tallverdier. Og det bygget altså på et antikt forelegg som tenkte verden i klimasoner. Så det er to store røde linjer som deler verden her. Mellom de to linjene, mente den greske antikken, var det for varmt for sivilisert liv, men sør og nord for linjene så var det passet. Det var temperert. Men grekerne hadde tenkt at nord for polarsirkelen, altså der solen forsvinner om vinteren, der er det for kaldt og for mørkt til at det kan leve vanlige samfunn. Dette kartet er det første trykte verdenskartet som har med Norden. Så der ser man at polarsirkelen er brukket opp sånn at noen landområder kan strekke seg ut i et sånt udefinerbart havområde som er blått og åpent der oppe mellom vindene. Ja, for det går på en måte utenfor linjen. Det går utenfor linjen, og det illustrerer da hvordan det går utenfor den gamle greske geografiens begrep om hva verden egentlig kunne være. Og det som strekker seg opp er da ikke den skandinaviske halvøy, men det er Grønland som ble oppfattet som landfast på denne tiden. Men alle disse menneskehodene vi ser, de er vinner. Ja. Så dette her er jo da fantastiske kart for folk som skal et sted til å navigere. Dette er jo ikke et kart som noen gang har vært ute i en båt. Kanskje bare av og til for å bli solgt. Men det er jo ikke et reisekart. Det er et snakkekart som man har hatt i en bok for å planlegge noe, eller for å fortelle hverandre om hvordan verden var, og for å bli oppdatert på kunnskap om geografi. Er det mulig å si noe om med hvilket formål disse kartene ble laget hvis de ikke var ute i en båt? Altså, det er egentlig det store spørsmålet. Ja. Hva var de til? Og de er så dyre, sant? Og når man ser på blåfargen her på både dette verdenskartet og Skandinavia-kartet nedenfor, sant? Det er sånne skjønne farger, og ikke minst blåfargen er enormt dyr, og virker
virkelig et kjennetegn ved et statuskart, at det har den her dype blåfargen som er liksom havet selv. Så dette har vært laget for et kjøpesterkt publikum, som de har kjøpt det på av utgiveren i Ulm i 1482, og så har de enten bedt om å få det kolorert eller fått gjort det senere. For ingenting av dette er trykket i farger, sant? Det måtte håndkolorere seg etterpå. Og da kunne man vise hvor rik og ressurssterk man var ved å betale for de fineste fargene. Og det har man nok gjort her. Så dette har vært ganske sikkert et kart for et aristokratisk eller høyborgerlig hjem, der man har demonstrert noe av sin kulturelle identitet gjennom å kunne snakke om geografi og forstå et kart. Men du, hvordan er utviklingen da videre med hensyn til lengde og breddegrader? Vi ser jo starten her. Ja, det var en start som er kommet veldig langt. Ja. Men som det fascinerende med Ptolemaios' geografier, som da var det verket renessansens vesteuropære gjenoppdaget, var at han etterlot seg ideen om lengde og breddegrader og en stor tabell med steder, men ikke et kart. Så man visste ikke hvordan kartene skulle se ut. Så resten av denne delen av utstillingen handler da om forskjellige måter å forestille seg en samlet verden på. Og det er jo ikke bare det at man skal ordne verden med lengder og breddegrader, om man ser tallverdiene på siden her. Men man skal også ta inn over seg at verden blir stadig større. Så her ser vi jo Amerika som har kommet til. Og plutselig så er ikke veien til Kina og India like enkel lenger. Men hvordan skal man egentlig tegne det? Dette her er jo gjenkjennelig, bortsett fra at Øst-Asia er veldig dunkelt, mangler det meste av Amerika og Australia. Men selve spørsmålet om hvordan du skal lage et bilde av en rund klode på et flatt ark, er ikke løst og ikke ferdig. Og man tester ut forskjellige modeller på dette, og vi er ikke ferdig med dette enda. Så det går jo ikke an å lage en rund klode på et flatt ark. Men her er det da forskjellige projeksjoner, den her store sånn maskeaktige karttegningen her, den halvsirkelen. Og Sylvanus, det er nesten den fineste altså, som er et av de få kartene vi har her, som er trykt i to farger. Så det er opprinnelig trykt i rødt og svart, men det er formet som et hjerte. Så hele verden er liksom universets hjerte, sånn, på samme måte som vårt eget hjerte, det som pumper blod og gir oss liv. På midten her er det også et farger. Ja, det er fint. Sant? Ja. Dette er da et dobbelt hemisfærisk kart fra 1593 av nederlanderen Cornelis de Jode. Og dette er nok et bud på hvordan du kan lage en rund klode på et flatt ark. Nemlig at du kan ha to bilder ved siden av hverandre. Etter du ser ned på Nordpolen og etter du ser opp på Sørpolen. Begge to er her oppfattet som store ukjente kontinenter. Så det grønne Sørpolen er kjempesvær. Nordpolkontinentet er mindre, men det er nesten enda mer interessant. Du ser at det er delt i fire. Så det er fire store landområder som er delt av en slags elver eller kanaler som går nordover og som ender opp i en slags åpen glenne i havet, som er Nordpolen. Og dette kartet er da basert på teorier av franskmannen Guillaume Postel, som mente at disse her fire kanalene leder inn til den Nordpolen som både er magnetisk og geografisk. Den er en kjempestor svart magnet som står oppe av havet. Og magneten er så sterk at den trekker til seg skipene fordi naglene er magnetiske. Så man må forestille seg at de blir trukket inn og så sitter der helt uløselig bundet fast i denne klippen med magnetene. Og oppå den klippen, sier Guillaume Postel, bor Satan. Så det sier noe om hvor farlig det er å reise nordover. Men folk gjør det likevel. Vi har rett og slett religionen i kartet. Ja. Det ser jo også ut som vi har botanikken i kartet der. Ja, det er fint. Botanikken er med her. Dette er et eksempel på kart som gjør en slags motstand mot den moderne geografien. Som sier at det må være noe mer her enn bare lengde og breddegradene og meningsløs plate. Så dette er innledningen til en bibelsk geografi. Opprinnelig fra 1581, her i en utgave fra 1595. Og det er da en bok som presenterer den hellige skrift som en serie reiser. Og forfatteren Heinrich Bünting skriver i innledningen sin, som er veldig morsom,
at her skal vi jo bare vite det som Bibelens mennesker selv visste om geografi. Og de vet at det er tre verdensdeler, Europa, Asia og Afrika. Og de møtes i den hellige byen Jerusalem, som er i midten. Og så er det skrevet til en del sentrale byer i bibelhistorien. Og også til dels avstand fra Jerusalem. Men så, og så sier han at vi er jo vant til å se på kart. Det er gått 100 år siden Columbus oppdaget Amerika. Alle mennesker i Vesteuropa, i hvert fall de som kan kjøpe bøker, har sett kart. Og de forventer seg at kart skal ligne på verden. Men Bynting sier at la oss si at dette er et kart. Vi skal bare anskueliggjøre geografien her. Det er en allegori eller en metafor. Men du vet hvordan et kart egentlig ser ut. Og det er jo ikke sånn. Så sier han at når du har sett på dette en stund, og sett at vi har tatt med Amerika og Skandinavia likevel, så vet du at verden ser ikke sånn ut. Så hvis du trenger å vite hvordan verden virkelig ser ut, så må du ha et annet kart. Men hvis du vil vite hvordan verden var i bibelsk tid, så kan du se på dette. Så det er et eksempel på hvordan karttegnere da også tenker tid inn i kartene, selv om det blir stadig vanskeligere. Men du, det ligger en stor og tykk bok her, blant flere andre. En lærebok, har du fortalt meg? Ja, det er en slags lærebok eller en håndbok sjøfolk på 1600-tallet. Dette er en bok fra 1648, som heter Den brennende søylen. Og som da inneholder alt du trenger å vite for å seile på havene. Og det flotte barokke titelbladet her viser da på det nederste panelet en gruppe menn som sitter og bruker geografisk utstyr. Og det er ikke så mange sånne bilder. Det er litt derfor spørsmålet litt om hvem det er som skal ha dette, skal bruke det, er vanskelig å svare på. For vi har så få kilder til bruk. Men her sitter de. Og de som har hatt på, de sitter da og lærer bort geografi og navigasjon til de som bare har luer. I midtfeltet så ser du da den fine med hatt som har et måleinstrument. Og så han med lue til høyre, han står bare og gjør klart tau. Han er en sjømann. På det øverste panelet så seiler de da. Så da bruker sjømennene det de har lært av geografene. Og over skipene, på det øverste bildet, så er det da en lysende søyle. Og det er den lysende søylen som er Gud når han fører israelittene ut av Egypt i det gamle testamentet. For om natten er da Gud en søyle av ild. Og mindre er det jo ikke navigasjonens betydning, sant? Den er Gud. Og mannen som ga det ut, Jakob Kolom, tar da navn etter boken og metaforen og kaller seg Jakob Søyle. Vi ser her at boken er produsert i Amsterdam. Ja. Hvordan var utviklingen i Nederland innenfor det å lage kart? Nederland blir jo på dette tidspunktet den store sjøfartsnasjonen. Ja. Og dette er tiden for de landene som liksom overlever 30-årskrigen best. Sant? Det er ikke tilfeldig at denne flotte boken er fra det året da 30-årskrigen sluttet, i 1648. Flere av landene er sterkt utarmet, og de som da seiler opp bokstavlig talt som de store sjøfartsnasjonene er England og Nederland. Og spanjolene og portugiserne har da eksportert mot øst og vest, mens nederlanderne finner da sitt Amerika i nord. Så de vil utvikle sitt forsprang i karttegning og sjømannskap til å finne en snarvei til Kina, de store markedene i Kina. Og alle vet jo da, fordi kartene er så gode, at snarveien går nordover, for det er langt rundt Afrika. Så de vil finne nordøstpassasjen. Og det prøver de veldig hardt på da. Og denne monteren her inneholder eksempler på resultatene av jakten på nordøstpassasjen på 1590-tallet. Da blir det sendt ut tre ekspedisjoner som prøver å finne veien. Og de vet at det er kaldt. De vet at det er is. De vet at det er farlig og kommer til å være en krevende øvelse. Men de satser på en teori som sier at om sommeren, nord for polarsirkelen, så skinner solen hele tiden, døgnet rundt, og da burde isen smelte. Og det viser seg å være feil. Så alle de tre gangene i 94, 95 og 1596, så stopper ekspedisjonene ved Novaya Zemlya. Men de leverer da fantastiske kart over veien de har fulgt mot nord, og kartleggingene de gjør på
på norske kysten og farene de møter. Ja, for her møter de faktisk en kjent fare også fra i dag, men ja. Ikke akkurat på samme måte. Nei, sant? Dette her er en illustrasjon til den første fortellingen om møte med isbjørn i Gerrit de Fehrs store bestseller om de to siste Barentsekspedisjonene. Han var med. Når den boken fra? Denne her fra 1601 akkurat den utgaven, men boken kom i 1598 første gang, da, året etter at de kom tilbake med Nørd og Neppe, de som hadde vært med. Og det Fehr forteller da at de treffer en stor hvit bjørn ute i vannet, og de prøver å få han opp i båten. Helt hasardiøst og en forferdelig dårlig idé. Og det sier han selv også. Men det dypt fascinerende, for han sier at vi kunne ikke vite dette her. Det var et helt forferdelig dyr. Og de får tau rundt halsen på han og skal dra han opp, og de burde annet uro. Når de ser skal dra han opp i båten? Skal han opp i båten for å ta han med hjem til Amsterdam. Og den verre enn noen hadde forestilt seg, og verre enn en løve, skriver Gerrit de Fehr. Men heldigvis så blir bjørnen kvalt, eller heldigvis for nederlenderne, blir kvalt av tauet, som faster seg i roret på båten. Men det er helt forbløffende. De er uforberedt. De vet ikke at bjørnene er så skumle og så farlige. Men det lærer de da, fordi at de bruker veldig mye tid senere på å beskytte seg mot isbjørn. Særlig da den vinteren 96-97, når de må overvintre på isen. Ja, at nederlenderne trekker nordover, det gir oss en del detaljerte kart fra våre områder. Ja, sant? Fordi at en av grunnene, og det er jo kanskje den tristeste grunnen da, til at nederlenderne lager kart over Norge, det er at de bare skal forbi. De skal til Kina. Og noe av det sånn fine med Barentsekspedisjonen, når man ser hvor uforberedt de er på isbjørn, er at fordi altså denne overvintringen på isen foregikk da i et tørt og kaldt klima, så ting holdt seg godt. Så da norske fangstfolk fant hytten deres på 1870-tallet, så lå det ting igjen. Blant annet en stor bok om Kina, men ingen litteratur om isbjørn, som kom brått på. Men de reiser ikke bare fordi de skal forbi, de skal også opp her for å handle og for å se på det spektakulære menneskelivet her oppe. Altså en ting er dyrene som er forferdelige, men menneskene er skikkelig artige. Ja. Og fascinasjonen ved befolkningen i Finnmark og Lappland er da ikke spesifikt nederlandsk, men de er de første som sender hjem øyenvitnebilder og trykker de på kart. De har jo da vært kjent i kontinentale miljøer siden 1500-tallet, men observasjonen og sammenligningene av det samiske med de innfødte i Amerika blir også veldig tydelig med disse kartene. Kan vi se noen eksempler på det? Ja. Skal vi ikke gå bort her? Dette her er da riktig nok et engelsk produsert kart, Herman Moll. Det er da et nytt kart over Danmark og Sverige. Og har jeg da lært, dette er ikke et kart som er spesielt godt til å være fra 1727. Men det er typisk, det spisse sørpunktet på norske kysten er liksom distinkt 1700-tallstrekk. Men det spektakulære ved dette kartet er plansjene ved siden av, som viser livet i Lappland om sommeren, og på det nest nederste bildet om vinteren. Og noe av det som er virkelig fascinerende ved disse bildene her, er at de viser samene på sitt mest gjenkjennelige for et kontinentalt publikum. Vi vet at Herman Moll hentet illustrasjonene sine fra et eldre verk som var fullt av djeveldyrkelser, folk med hodet inne i trommer og som gjorde underlige ting med reinsdyr. Men Herman Moll valgte da ut det litt sånn uskyldige fargerike med folkedrakter, med folk som sover i gammer som man kan se gjennom med tverrsnitt, og helt øverst, folk som går i kirke. De er lutheranere, og Herman Moll skriver om de at dette er the most remarkable people of Europe. Og han later ikke til å være noe bekymret for lokal religion, eller det dansk-norske myndigheter i veldig sterk grad oppfattet som trolldomsdyrkelse. Så han er bare fortryllet av det eksotiske ved det stedet man er kommet til. Du, i et skattkammer som dette så finnes det også noen skjulte skatter. Skal vi forsøke å dra ut den skatten, eller? Ja, skal vi ikke gjøre det. Her ligger det flere kart som ikke da bare viser veldig nøyaktig hvordan man kan komme seg oppover langs norske kysten, og i dette tilfellet da rundt Finnmark. Men det viser også hva
hva man kan få ut av å komme hit. Så dette er en seriekart som viser geografi og handelsvarer. Og i dette tilfellet er det da pels. Vi ser den der veldig selvsikre karen som står der med albuen ut. Så går litt til venstre her nå. Da ser vi han, sant? Han har veldig sjefsmine da. Og han har den klassiske renessanse-albuen som han kjenner igjen fra første portrettet i renessansen. Med en sånn litt aggressiv albu som holder andre og tilskueren på en viss avstand. Og han er kledd i hermelin. Så hver av disse svarte prikkene på den hvite kragen på frakken hans er en hale fra en røyskatt i vinterpelsen, den lille svarte typen. Så dette er et kostelig plagg. Så det viser interessen og skjønnheten i pelshandelen. Og så viser det også da en representant for lokalbefolkningen som sitter der på bakken ved siden av med reinsdyrhorn på fanget og er mer eller mindre høflig uinteressert i de som er kommet for å hente pelsene. Men han gir de fra seg, så det er jo en invitt dette er til å reise opp og handle. Mm. Så de er fine, og det finnes flere av de. Så det er viktig når man kommer på besøk her at man åpner disse skuffene og ser på. Her ser vi da denne dronningskikkelsen som er det legemliggjorte Amsterdam. Ja. Som sitter der midt i en sånn tørrfisk-scene. Så den henger fisken på gjeld ved siden av henne. Og det kan man da handle i Bergen. For hvis vi flytter blikket nedover til kysten her, så ser vi at det er Bergenskysten. Så her har man kunnet seile til Bergen og handle med klippfisk som bergenske kjøpmenn har hentet nordfra. Det er jo så fantastisk mange spektakulære kart i denne utstillingen som er originale, uerstattelige. Men vi har jo også noe litt mer nymotens greier. Ja. Ja, som på sin måte er ganske spektakulært det også. Vi synes det er ganske flott da. Ja. Dette her... Vi har et bord. Vi har et bord. Ja, som vi kan navigere i selv. Ja, så dette er da egentlig bare en stor touchskjerm som har en slags miniatyrversjon av utstillingen. Så her er temaene fra de forskjellige montrene som utstillingen består av. Ja. Og så kan man gå nærmere inn på hvert enkelt kart og dra det ut sånn at det blir så stort at man kan se hver minste lille detalj. Skal vi se litt nærmere på det kartet der? Ja, skal vi ikke gjøre det. Hvis du trykker på det, så bare spretter det opp ut. Oi! Ja. Så det er fint. Så der er da et av disse her handelskartene som angir navn på alle øyene oppover. Og det er språkhistorisk veldig interessant, fordi mange av disse navnene har da i utgangspunktet vært samiske. Og så har dansk-norske myndigheter kommet opp og navngitt det på nytt i en slags dialog kanskje da med lokalbefolkningen og prøvde å fortolke navnene sånn at det stemte med noe de var vant til å si. Så et av de stedsnavnene som de ga var et sted på østkysten av Nordkinnhalvøyen, altså helt nord på fastlandet. Og så har nederlanderne kommet da og prøvd å skape mening av de navnene som var blitt gitt i andre omgang igjen. Og her er det som tenker jeg en av utstillingens små skatter, altså det er navnet de har gitt til dette stedet på Nordkinnhalvøyen, som da heter Omega. Det heter ikke lenger omgang her, som det opprinnelig het en gang. Men, og det gir jo ingen mening, dansk-norske Omega, nei, omgang. Men det nederlandske Omega klinger da som dypt og rikt og kulturhistorisk, for det er den siste bokstaven i det greske alfabetet. Så der landet slutter, der slutter også alfabetet. Ja. Det er fint. Disse kartene her, de kan man faktisk også se på hjemmefra. Ja, sånn, så hvis man vet hva man skal lete etter, og det bør man da kanskje komme hit for å få, eller orientere seg i utstillingskatalog. Men da kan man finne alt sammen på nb.no og søke på kart, som nå er en ganske enkel opsjon der. Og så får man kartene opp hjemme i den samme oppløsningen som dette. Så man kan gå så tett på også hjemme? Man kan gå tett på. Ja. Det er klart, det er ikke alle som har en sånn skjerm som dette. Men selv på en vanlig PC-skjerm så kan du komme veldig tett på. Så dette her deler vi kvitt og fritt, og folk kan behandle det som de vil. Hvor lenge skal denne utstillingen stå?
Den skal I hvert fall stå ut dette året, så kanskje litt lengre da. Så har vi forskjellige planer for nye utstillinger, men hvis man kommer i år, så får man se denne utstillingen. Og her har vi skoleklasser også på besøk, ja. Og forskere. Skoleklasser og forskere utenom åpningstid, også fra ett på alle hverdager, så er det åpent for publikum frem til klokken 9. Og så er det organiserte publikumsomvisninger også, som man kan melde seg på nettet. Er det noe vi har glemt, Erling? Noe vi burde si? Annet enn velkommen? Nei, det kanskje velkommen som viktigst å si, altså, ja. Og at man tar en sjanse når man kommer inn her, for at noen av oss kommer aldri ut igjen. Da sier vi tusen takk for følge i kveld, og velkommen hit, enten dere vil sjekke det på nb.no, eller komme inn i lokalene våre her på Nasjonalbiblioteket. Tusen takk for i kveld.